Hvordan skåring tar dere satsing på å ta? Skåring? Altså, vi har jo, for å si det sånn, vi satser jo på å se best ut. Vi kjører full dress i kveld, hele laget. Så det blir saker. Og så er vi et veldig sånn entusiastisk lag, da, så vi håper på å få prisen for, jeg husker ikke hva den prisen heter. Mest inkluderende lag, eller? Ja, for eksempel det. Har dere noe spesielt kamprop? Ja da, det har vi, vet. Får vi her? Ja, klart det. Ja. 2, 3, wee!